Nå står vi inne på kjøkkenet til Frank. Han den eneste stemmerskar som gikk til i meg som sier kjøkkenet. Det har jeg tenkt. Hør nå med. Han jo ikke enskild, jeg bor sammen med ham. Samme sa. Jeg gleder veldig til den dagen. Jeg kan hjelpe folk. Må lage mat. Det er helt. Hvem av dere to er Frank? Så nå er det sånn at jeg ikke glemmer. Det er jeg det. Jeg skal få den i kempen. Jeg ser på Frank. Ja, men du, nå har vi prøvd å melde oss av. Og du, var, du var nemlig når jeg takker til deg. Jeg ser på Frank. Jeg blir helt sjokkert. Han den mest energiløse mannen jeg noen gang har sett. Jeg plutselig rister han med hendene opp og gjennom en klem. Det er riktig det Solveig sier. Vi trenger egentlig ikke å være på dette. Jeg blir helt tatt ut. Dette er en mann som har spist brødmat og frokostblanding til frokost. Han har spist middager med kjøtt og fisk og pasta. Pasta! Ris. Jeg blir helt sjokkert. Men det er egentlig bra kosthold. Ikke snakk når jeg klemmer deg. Kommer vi til å endre greie og endre Franks matånder eller er slaget tapt for Franks smaksløker. Programmet er sponset av Bama Bananer. Hva er det du vil vi skal gjøre da? Først skal vi bare klemme litt. Og så skal vi lage Franks tomatsuppe. Min tomatsuppe? Nei. Franks, fransk tomatsuppe. Ja, det passer veldig bra, ass. Jeg elsker tomatsuppe. Alle liker fransk tomatsuppe. Ikke rett og slett meg. Alle liker fransk tomatsuppe. Alle liker det. Jeg henter etter meg. Alle liker fransk tomatsuppe. Alle liker fransk tomatsuppe. Det er ikke ordentlig så mye. Nå må vi få Frank inn på kjøkkenet. Det er det vanskeligste jeg har gjort under hele min karriere. Det er det vanskeligste jeg noen gang har gjort. Jeg tror jeg må bruke makt denne gangen. Men vi er jo her. Nå har jeg fått Frank inn på kjøkkenet. Nå skal jeg smake på suppen. Det ser veldig godt ut. Ja, veldig. Takk. Takk. Det var kjempegodt. Det var skikkelig godt. Jeg tror ikke det. Si, jeg liker suppe. Jeg liker suppe. Det kan bare bli så mye. Det er unødvendig. Beste jeg har smakt. Noensinne. Hva er det for noe? Likte du ikke? Likte du ikke? Hva er det for noe? Jeg liker ikke fransk tomatsuppe. Hater bananer.